Hei! Vi her igjen! Vi har gått en meter siden sist jeg var i kamera. Vi skal møte en ny sponsor. Og jeg veldig spent og gira på å fortelle dere hva det er. Åh, nå må jeg ta på meg. Kaldt i Stockholm, så jeg trodde det var fint, ja. Tror jeg skulle til sommerby. Jeg er kjær. Jeg tok med solbriller, ja. Velkommen! Takk! Stockholm! Her har vi Zlatan-rummet. Vi går oss på et eget rum. Her har vi Nocco-gänget. Her har vi liksom Nocco Wall of Fame. Bra. Ta-da! Møsse, det lue? Møsse, ja. Litt sminke. Ja, da er vi klare. Something going wrong. Var det bra der ute? Ja. Litt mer naturlig. Ok, mer naturlig. Nå begynner det å bli bra. Det her er jo bra. Varme seg mellom slagene. Og det er så skummelt når man først skal smake på sånn varm te. Den var ganske varm. Så brenner meg alltid, jeg tror jeg åpner. Hopp inn. Det er fancy når det er egne handsker, hvor man kan ha sånne trykkegreier. Mm. Da kødder du ikke. Ja da. Ja, klar med deg. Skal man sitte her da? Ja. Ok, nå er vi på Nocco-gymmet, og som du kanskje skjønner så har jeg signet med Nocco. Vi er i Stockholm nettopp fordi vi skal shoote med Nocco og har tatt masse bilder nå og skal ta enda mer bilder. Jeg føler meg litt sånn trett i øynene og har tok på de to lagene med sminke som du så i dag tidlig. Kanskje skal legge på litt ekstra i sjakan. Så min nye hovedpartner, Nocco, det føles så sjukt bra og jeg gleder meg til alt vi skal gjøre fremover. Nå har vi vært på det her og skal ta litt treningsbilder. Skal vi ta og trene litt da, eller?